Ja, så Daniel, jeg må da få lov til å gratulere deg med en fenomenal karriere her fra oss i Rosenborg, da, vet du, kjent igjen. Så hovedfienden, kjent igjen. Men så du og Daniel, du er det vi kaller for en kontinuitetsbærer og godfotpraktiker, kjent igjen. Du har alltid gått på banen for å være god selv, men også for å gjøre andre god. Altså et relasjonelt perspektiv, ja. Altså ikke bare fotballmessig, men også rent medmenneskelig, ja. Altså derfor har jeg da skrevet et dikt åt deg, kjent, ja. Litt inspirert av Henri Ibsen. Altså det er fransk, da, vet du. Det er sikkert alle i Molde behersker fransk. Altså jeg bruker jo å si at my grammar is bad, but my meaning is good, kjent. Og det går sånn som det her, og det er da dedikert til deg, ja. Den største spiller jeg fulgte til grinnen. Farvelles rester tok nattevinden. Altså i tifold øde lå banen og bruset, hvor spillet hans meg nyss beruset, ja. Det var en fest kun før natten den sorte. Han var en gjest kun, og nå er han borte. Altså jeg ble jo rent rørt, men poenget er det, ja. Altså jeg postulerer, du forsvinner aldri fra norsk og internasjonal fotball, ja. Du har skrevet deg inn med gullskrift, ja. På stjernehimmelen, den fotballske stjernehimmelen. I lag med andre legender som en Ole Gunnar, ikke sant? Ja. Arne Legernes på 50-tallet. En onkel din, han Harry, ikke sant? Ja. Og Føggeren og Torker, vet du. Men Torker, han var jo da Moldesvar på Jason King på 70-80-tallet, men den lar vi ligge. Ja. Og ikke minst far din, han Laffen, jeg bruker å si. Jeg kunne gjøre det samme med appelsin som han kunne gjøre med ballen eller med fløyta, for det er noe sånn som det her, ikke sant? Ja da, og kortet av den, ja. Men altså, han sprang mye fortere enn meg. Ja, som var helt til slutt da, jeg traff jo han onkel Harry på Værnes da vi skulle til La Manga. Jeg har jo vært igjennom mye i livet, noe som har modnet meg på mange måter, rent fundamentalt, ja. Da spurte meg han Harry at hvordan står det til nian til, ikke sant? Da svarte han på engelsk, Daniel. It's hope in a hanging snore, ja. Ja, Daniel, du har en liten hilsen fra oss sunndalinger, Frank Stadion. Her har du kanskje vært mange ganger før. Tusen takk for en fantastisk karriere. Jeg vil si, som Norge har det kanskje ville ha sagt det, at tusen hjertelig takk for mange, mange gode opplevelser og gyllene øyeblikk. Du er alltid en mann som har satt laget foran deg selv, altså den optimale aktøren og spilleren for en spillegruppe og for en trener også. Og skulle ha bruk for tannbehandling, du kan forresten ta deg en tur innover, så skal jeg pusse over tenneren din, kanskje trekke tann gratis på deg, som takk for fantastisk innsats. Og lykke til videre, fra meg selv, som meg selv, og oss sunndalinger. Takk.